har jo sagt at hver gang jeg nede på dette gulvet her, så graviteres man litt automatisk mot ett bord. Nå tror jeg det egentlig tyngdekraften som jobber, fordi antallet skjetonger som befinner seg på det bordet her nå er ganske vilt. Altså, kan du starte med deg, Kajan? Du har også spilt opp litt siden sist vi var her. Jeg har fått veldig mange gode ender nå. Svinger bra nå. Så jeg veldig fornøyd. Og likevel så er du langt fra Big Stack på dette bordet. Ja, han fikk en sinnssyk pott, han har quads mot topphus. Så det var jo helt sjukt. Kanskje gå opp til å høre litt om den potten der. Han spiller pott akkurat nå, så vi kan starte først hos Mr. Spæren her, tidligere Norgesmester. Du har også jobbet deg litt godt opp siste tida. Yes, jeg har fått jobba litt. Vunnet noen all-ins og hatt litt flaks. Det bra. Deilig. Litt flaks, er det sånn flaks som kreves for å vinne NM-flaks, eller er det bare at du fikk beste hånda til å stå? Nei, det var litt flaks. Jeg var underdog, men klarte å vinne. Nå ser jeg også at Chip leader på bordet, han kan hente inn en pott, og da tillater jeg meg å stille noen spørsmål også. Det begynner å bli bra nivå for en dag to, den chipstacken der. Det ser bra ut foreløpig, ja. Jeg fornøyd. Og det ryktes som en helt enorm pott tidligere også. Kan du gjenfortelle hva som skjedde? Ja, han som satt der til høyre for meg, han fikk pocket damer. Jeg hadde pocket 10. Han reiset opp, og jeg kålet, og så kom floppen 10-10 dame. Så den spilte seg selv. Du har fortsatt igjen 77,5 her, ser jeg. Hvordan er det å reise seg etter en sånn flopp? Det var ikke jeg som hadde det nå da. Det var han som satt der tidligere. Stemmer. Da er det jo i hvert fall lite håp for den stakkaren som da har floppet denne ville varianten. Altså, tenk dere, sitter der med dameparet ditt, kommer drømmefloppen dame 10-10, og så møter du fjers i 10. Det er de tingene som egentlig bare skjer et par ganger i løpet av de fleste spokekarriere. Men akkurat her så kom den i NM på main event, og da er det greit å sitte på riktig side. Veldig behagelig. Tilbake til dere, Stig og Kjetil.